ting. Jeg ville brukt elsnell hvis jeg var det. Å, satan! Du må ha brems på. Jeg har brems. Jeg har gått forbi strike. Ah. Det er 190 meter her. Han var bunn i stedet. Jeg håper jeg ikke vet. Du er rett ned igjen. Ja. Dette er lavgir. Ja. Nei, du har fått lang enda. Nå er han på. Ja, det er småblås med. Ja da. Strømsild. Strømsild. Hører til strømsild. Øyepål. Nei, det er småtorsk. Ørestig. Ja. Ser ikke stor ut. Det var så stiv stang. Hvis jeg skulle ha zoomen, kanskje jeg ser den på loggen. Nå er du på 100 meter. 100? Ja. Hvor gammel er det? Ja da. Nå kan vi se på omgivelsene i mellomtiden. Her er medisin. Pipmåsen. Du tror på 95. Det var kanskje litt under hunden i sted. Det håper jeg. Ellers kommer vi ikke hjem i dag. Jeg håper han har luft på det her, for han vises godt. Hvis det er kveit som vises så godt, så er det faen meg spennende. Han hadde ikke fôret noe mer nå, ja. Nei, jeg hadde prøvd det et par ganger. Ja. Er du en gang? Ja. Det er greit at det i hvert fall er to gir på. Ja. Knirka, ja. Ja, det er, men den er tung den her. Du er straks på 50. Luftblærefisk som han kjenner, kanskje? Nei, han skulle ned igjen. Ja. Ja, sånn, ja. Ja. For trøkki. Blir rundt. Nei, det kan være lange. Han er heldig nå. Ok, brås med på 3 kilo. Nei, tullet. Så jeg hører jo i stangen at det var tung. Så brekk du akkurat på trøkkpunktet. Ja, det skulle bli kjempebra. Ja. Da må jeg zoome inn her opp. Tredve meter. Jeg tror han slipper luft, så det er noe i brås med. Nei, lange da. Torsk lange. Kan han slippe den luft? Nei, det så ut, så det er litt usikker. Enten det er så tømmer magen. Ja da, det kan være noe. Vi får se. 15 meter. Det blir artig. Ja, se. Flyter han ikke? Hvis han ikke flyter, så er det jo håp. Jo da, han flyter. De kjenner på oss at det kommer opp nå. Lange! Vær så snill. Det er jævlig fin her. Ja, du har bøtt deg fast i lange. Herlig. Du, den er stor. Den er bra. Den er stor. Den er jævla stor. Hvordan føler du det nå? Det er klart. Hvor er klappen? Jeg vet ikke. Her. Ja, lykke til. Jeg filmer. Du filmer. Den må du ikke være med, for da vil det mer feste på oss til.
Ja da! Satan! Han tok henne mine. Jeg får ikke hele et kamera. Han tok den, jeg er forbanget. Så han skulle ikke ha fireball, nei. Her ser du. Jeg er forbanget fesken min. Jeg skal smake anis. Ta noe fullt. Nei, det gjør jeg. Få still. Ut og knekk stangen. Det vil jeg ha. Han blir ikke fuck opp alle mine sånn. Han er 40-50. Han hadde ikke tenkt seg noen plass. Ja, vi må vekke han ut, så vi stopper her, og så filmer vi etterpå.